AFK Eiendom FKF byggherreorganisasjonen til Akershus fylkeskommune. Vi driver med bygging og drift og vedlikehold av videregående skoler og tannklinikker i Akershus. Det er store byggeprosjekter som nye videregående skoler til mindre prosjekter, typ oppussing av klasserom, flytting av vegger og sånne små ting. Et av de viktigste fokusområdene våre er å forhindre arbeidslivskriminalitet. Dette har alltid vært viktig for oss. Men fokuset har økt både internt og politisk de siste årene. Dette påvirker arbeidshverdagen vår, og vi har ønsket å hente inn ekstern bistand for å løse disse utfordringene. Etter konkurranse mellom flere ulike aktører i markedet bestemte vi oss for BDO. De leverte en meget god oppdragsforståelse og hadde fokus på kompetanseheving internt hos oss. Våren 2018 vedtok Akershus fylkeskommune nye seriøsitetsbestemmelser. Sommeren 2018 kjørte BDO en workshop som ga oss bedre evne til å etterleve disse bestemmelsene. De ga oss rett og slett en bedre metodikk til å løse disse oppgavene selv.